Vod va voi, fartil vakker kvinne i verden, standarden på vakker kvinne satt av vod va voi, det er 33 forhold i standarden på vakker kvinne. En kvinne som oppfyller alle forhold er en vakker kvinne. 1. Høyden er mellom 1,64 meter og 1,70 meter. 2. Vekten er mellom 50 kilo og 60 kilo. 3. Bryststørrelsen er mellom side og gi. 4. Vinkelen mellom øre og ansiktet er mellom 170 grader og 175 grader. 5. Vinkelen mellom de to sidene av haken er mellom 100 grader og 115 grader. 6. På ansiktet, størrelsen på muldvarp er mellom 0 mm og 0,5 mm. 7. Bredden på øyet er mellom 1 cm og 1,1 cm. 8. Det er ingen konkav linje over 3 mm på den øvre enden av øyet. 9. Avstanden fra den øvre enden av øyet til øyenbryn er mellom 1 mm og 2 mm større enn bredden på øyet. 10. Øyenbryn hellinger oppover mellom 5 grader og 10 grader. 11. Avstanden mellom to øyne er mellom 3 mm og 6 mm større enn lengden på et øye. 12. Bredden på nesen er mellom 3 mm og 6 mm større enn lengden på et øye. 13. Bredden på munnen er mellom 0 mm og 5 mm mindre enn avstanden mellom de to irisene. 14. Tykkelsen på underleppen er mellom 0 mm og 1 mm større enn bredden på øyet. 15. Overleppen er mellom 1 mm og 3 mm tynnere enn underleppen. 16. Den vertikale avstanden mellom den nedre enden av nesen og den øvre enden av overleppen er mellom 1 mm og 2 mm større enn tykkelsen på underleppen. 17. Avstanden fra den nedre enden av underleppen til den nedre enden av haken er mellom 2 mm og 5 mm mindre enn. Avstanden fra den nedre enden av underleppen til den nedre enden av nesen. 18. Den vertikale avstanden mellom den nedre enden av øyet og den nedre enden av nesen er mellom 0 mm og 5 mm mindre enn. Den vertikale avstanden mellom den øvre enden av overleppen og den nedre enden av haken. 19. Den vertikale avstanden mellom den øvre enden av hårfestet og den øvre enden av øyenbryn er mellom 0 mm og 5 mm mindre enn. Den vertikale avstanden mellom den øvre enden av øyet og den nedre enden av nesen. 20. Pannen hellinger bakover mellom 15 grader og 20 grader. 21. Øyet er mellom 6 mm og 1,2 cm bak pannen. 22. Skjæringspunktet mellom den horisontale linjen ved den øvre enden av øyet og nesen er mellom 0 mm og 2 mm bak pannen. 23. Skjæringspunktet mellom den horisontale linjen ved den nedre enden av øyet og nesen er mellom 2 mm og 4 mm foran pannen. 24. Haken stikker frem mellom 1 mm og 2 mm. 25. Haken er mellom 0 mm og 2 mm bak pannen. 26. Underleppen er mellom 4 mm og 6 mm foran haken. 27. Overleppen er mellom 2 mm og 4 mm foran underleppen. 28. Munnen hellinger frem mellom 10 grader og 15 grader. 29. Vinkelen mellom nesen og munnen er mellom 90 grader og 95 grader. 30. Nesen er mellom 1,3 cm og 1,6 cm foran munnen. 31. Når ler, den eksponerte delen, har ingen tyggegummi over den øvre enden av tannen. 32. Når ler, avstanden mellom de eksponerte tennene er mellom 0 mm og 0,5 mm. 33. Når ler, de eksponerte tennene er pent arrangert.